Dette er Lakeo, som bor og arbeider i en by øst i Etiopia. Her ønsker han å bevege utviklingen fremover mot en lysere fremtid, og åpne nye dører for de unge i området. Han er rektor på denne videregående skolen, og brenner for å gi de unge en god utdannelse. Ja, education level in this region is less, so we are working on quality education. This is our goal. På denne skolen leder han lærere som er satt her for å gi de unge mestringsfølelse og grunnlag for trivsel i livet. I dette området er ikke god utdannelse en selvfølge, spesielt ikke for jentene. This society are not woke up about education, so most of us are not going to school. They are sit at their home and their family are using their labor work, their daily work. They are not seeking about their long life. God utdanning er et viktig bærekraftsmål hos FN. Dette er noe NLMs samarbeidskirke med Kanye Jesus også prioriterer. De eier og driver skolen Lakeo er rektor på. NLM har på sin side bidratt økonomisk til etableringen av skolen. Men det er ikke lett å være kirke som tenker helhetlig om arbeidet sitt i dette området. Because our peoples, they are not accepted by the society, by the officials and others. The indigenous people, they don't want to register to our school and giving education in Christian school. A little after, we are working with the society, tries to show our motive, our objective. They send their children. Yeah, some changes are there. Because of some community females are joining our school, so they are happy. They are happy. This is the best opportunity. It is a good opportunity for this society.